her. Her har vi litops, eller levende stein som da blir kalt. Da. De kommer fra Sør-Afrika, og der vokser de i ørkenen. De kan ligge helt nede ved jordoverflata. Men vi har bare to arter her, så jeg tenkte at det var på tide å øke samlingen. Så nå skal vi gå ned i veksthuset og så noe nye. Nå skal jeg så litops, og de skal jo tørke ut mellom hver vanning. Så derfor så legger jeg noen stein i bunnen, sånn at alle de andre smågrusene ikke renner ut etter hvert. Litt grann ord bare. De vokser jo tross alt i ørkenen i Namibia. Og så et fint lag med et liten grus på toppen, sånn at det blir lett for dem å sette røtter. Og sånn at de ikke blir angrepet av sopp. Nå skal den bare stå og hvile litt. Og her har jeg gjort klar en som vi kan så i nå. Her er da skrevet ned artsnavnet, og så har den fått et nummer som forteller meg når jeg sådde den, og hvor den kommer fra. For dette nummeret 0063, der kommer jeg til å skrive opp all informasjon jeg har om denne planten.